Der forsvinner ferga mi ut på fjorden. Jeg er ikke ombord. Jeg er ikke ombord fordi jeg er nettopp ferdig på jobb. Jeg har nettopp fullført en 2 ukers lang arbeidsperiode. Så nå ser jeg frem til 4 uker sommerferie. Alltid god følelse å se at ferga forsvinner etter at jeg har gått i land. Mens jeg har jobbet, så er det noen fugler som har markert bilen min. Det var ikke så snilt gjort. Så jeg får vel ta og vaske den da. Jeg stikker ikke rett hjem helt med en gang. Jeg tar en liten omvei. Jeg har så god tid i dag, og det er så fint vær. Så jeg tenkte jeg skulle kjøre gamle veien over fjellet på vei hjem. Men jeg tar og parkerer her først. Jeg er litt sulten. Jeg tok med meg litt fiskekake fra jobb. En litt enkel lunsj før jeg stikker opp på fjellet. Og dette er jo en helt ok plass å nyte en lunsj på. Første dag i sommerferien. Så nå skal vi kjøre gamleveien over Aurlandsfjellet. Veien over Aurlandsfjellet er ikke veldig trafikkert nå lenger. Det er jo fordi at man har lagd en tunnel som i dag går gjennom Aurlandsfjellet. Og det er faktisk verdens lengste tunnel. Jeg tror at det er verdens lengste biltunnel. Skal være forsiktig med å si det helt sikkert. Men turen over fjellet er veldig fin, så den er markert som en turistvei i kartet. Men det her er ikke en vei du burde ta med mindre du er veldig komfortabel med å kjøre på trange, skarpe veier. Sånn ser det ut, og det blir egentlig bare verre lenger oppe. Men dersom du likevel velger å kjøre her, men ikke har helt kontroll, er litt nervøs, det går litt sakte, så vær i hvert fall så grei at du slipper trafikken forbi. Akkurat nå så ligger vi her i kø, ganske mange biler, ene og alene fordi det er en kjempestor bobil helt fremme som kjører veldig, veldig sakte, men som blånekter å slippe køen forbi. Det er skikkelig fy-fy. Jeg skal selvfølgelig ikke shame en spesifikk nasjon, men bobilen har ikke norske skilt. Han har skilter fra et land som er ganske flatt, hvor veiene vanligvis er ganske breie. Selvfølgelig, det her er en turistvei, og det er klart på en turistvei så må vi forvente å møte turister. Men turistvei eller ikke, man trenger ikke å være egoistisk. Nå er vi endelig fri. Det er en foss litt lenger bak her. Heldigvis så stoppet den trege bobilen der for å ta bilde av fossen, så nå er veien åpen. Bare noen motorsyklister som ligger foran meg. Men det går fint. Motorsyklene er jo ganske mye raskere enn meg uansett. Og nå er vi oppe på fjellet. Det er faktisk ganske mye snø igjen her, selv om vi i dag skriver den 16. juni. Vi er ikke kjempehøyt oppe. Akkurat nå så er vi kanskje på 900 meter, 1000 meter. Noe sånt vil jeg tro. Kanskje til og med ikke så høyt. Kanskje vi bare er på 800 meter. Jeg lurer
lurer nesten på om det er mulig å faktisk ta seg en liten skitur. Det blir i så fall årets aller siste skitur. Jeg skal nok prøve å stoppe her en plass. Vanskelig å si hvordan snøen er nå. Den er sikkert kjemperotten. Tenk på at våren er jo over for lengst. Men det ser ut som at det er verdt å gjøre et forsøk i hvert fall. Først må vi bare krysse den her lille elva. Det gikk jo kjempefint. Og så fylle vannflaska. Bedre vann får man ikke i hele verden. Og se på det her. Det her er jo mye bedre enn forventet. Helt fantastisk. Nå er jeg kjempeglad. Men det her er nok siste skituren for denne sesongen. Det har jeg jo sagt et par ganger nå da. Men jeg tror det er på ekte denne gangen. Jeg tror det her er siste skituren før neste vintersesong i hvert fall. Men snøen er selvsagt veldig flekkete, så her må vi nok ta av oss skia og gå bort til neste snøflekk. Skiene som jeg har med i dag, det er mine Åsnes Rab 68. De begynner etter hvert å bli favorittskiene mine. Jeg kjøpte de i år, og jeg har brukt de utrolig mye mer enn jeg hadde sett for meg at jeg skulle gjøre. Jeg har ikke hatt fjellski før, så det har virkelig vært en veldig positiv opplevelse å få prøvd det. Og selvfølgelig ekstra gøy at de er lokale. Dette er jo ski som kommer fra samme sted hvor jeg bor. Her må vi krysse en liten elv nok en gang. Men den her ser ikke ut til å være så stor som den andre vi måtte over. Så det blir nok en smal sak. Da er vi på snøen igjen. Skia sitter godt. Jeg vet ikke helt hvor langt jeg skal gå. Jeg har egentlig ingen plan. Jeg bare går. Men jeg tror at det skal være mulig å ta seg opp på toppen der. Så jeg har lyst til å se hvor nærme toppen der jeg kan komme uten å ta med skiene. Men alt i dag er bare bonus. Jeg hadde ikke forventet å få gå på ski i dag. Jeg bare hadde de tilfeldigvis i bilen. Det er jeg veldig glad for nå. Det er en fin kontrast. Sommeren bare tar mer og mer over. Men det er fortsatt mye snø igjen for de som vet hvor de skal lete. Der har vi et lite vann, i tilfelle det skulle friste med et lite bad. Det ser jo varmt og godt ut. Nå har jeg kommet til et lite veiskille, hvor jeg må ta et lite valg. Dersom jeg går ned til venstre der, så kommer jeg ned på isen. Det finnes ingen annen vei utfor der enn ned på isen. Og det er litt vanskelig å si hvor trygg den isen er akkurat nå. Den ser solid ut, men du vet aldri. Eller så kan jeg gå på høyre siden der. Da vil jeg måtte gå under den snøskavlen som vi ser der oppe. Og helt ærlig så vet jeg ikke hvor trygg den er. Den ser stabil ut, men om den går, om den skulle rase,
da kommer nok den til å rase ganske fort. Og da er det veldig dårlig stemning å stå midt under den. Spesielt når man er alene og ikke har med seg skredutstyr. Så jeg tror det sikreste er å snu og gå tilbake den veien. Og se om jeg kan finne en annen vei rundt. Der har vi en liten snøbro. Og hvis jeg går over den, så ser det ut som at jeg kan ta meg et stykke videre i hvert fall. I god avstand fra der så det er litt skredutsatt. Jeg hadde jo foretrukket å gå over her, men da blir jeg veldig våt på beina. Den snøbroen der ser ganske solid ut, så jeg velger nok å gå over den i stedet. Her tar vi nok på oss skia igjen. Det er nok den tryggeste måten å gå over, for da får vi spredd vekten litt utover hele snøen. Ok, da prøver vi. Krysser fingrene. Forsiktig, et steg om gangen. Ja da. Alt ordner seg for snille gutter, pleier man å si. Og nå ser det ut som vi kan ta oss et lite stykke til oppover, uten at det skal være noe problem. Vi har tilbakelagt noen kilometer nå, men det er ganske åpenbart at vi ikke kommer oss opp på den toppen der. Det er alt for lite snø til at man skal kunne gå helt opp dit. Men foran oss her så er det jo masse fine snøflekker fortsatt. Så det er nok mulig å komme seg enda litt lenger opp. Jeg kommer ikke til å melde tap for sommeren helt enda. Men på et eller annet tidspunkt i dag må jeg nok det. Terrenget blir brattere. Men det betyr jo også at vi går flere høydemeter på kortere tid. Det er i motbakke det går oppover. Og man skal yte for å nyte, som folk bruker å si. Så da har vi kommet så langt opp på en eller annen fjelltopp. Jeg vet ikke helt hva denne fjelltoppen heter. Men det er nok på tide å si hit, men ikke lenger. Vi kom langt. Jeg tror vi har gått, ja, vanskelig å si, 6-7 kilometer kanskje. Bilen står en eller annen plass der nede. Hadde jeg hatt litt mer snø foran meg nå, så hadde jeg nok faktisk prøvd å gå helt opp dit. Men det er veldig variabelt videre bortover der. Dessuten så er det et stup der borte som ikke blir så greit å ta seg ned. Og det å gå nedover dalen der, det er nok ikke noe sjakktrekk. For da må jeg gå over et vann, og jeg kan nok ikke helt stole på at isen er trygg nå i juni. Men jeg har virkelig fått mer enn jeg håpte på. Virkelig fått mer enn jeg håpte på. Så jeg er ganske fornøyd. Det betyr nok også at vi er ferdig med skivlogger på en liten stund. Men plutselig er skivloggene tilbake. Men nå er det nok på tide å nyte sommeren litt. Og med det så må vi også sette skiene i kjøremodus. Og det gjør jeg med å bytte den her klossen. For de av dere som husker hvordan man gjorde det. Jeg har vist det i en tidligere video. Sånn. Da
skiene klare for å kjøre nedover. Da blir det sesongens siste nedkjøring. 1, 2, 3. Litt traversering selvfølgelig. Jeg bare tar det sikre før det usikre. Så jeg følger mine egne skispor tilbake til bilen. Siden det ikke er så mye rom for å være kreativ med skisporet akkurat i dag. Vi må selvsagt bære skiene over enkelte partier, også på vei tilbake. Finner liksom ingen vei ned igjen til bilen hvor det er snø hele linja. Det er nesten litt sentimentalt at det er så lenge til neste gang. Men jeg nyter det. Akkurat nå så har jeg det kjempefint. Jeg leste nettopp en bok om Bear Grylls, men han har ingenting på meg. Her er mye mer ekstremt enn noe av det han har gjort. Da er vi nede igjen. Å, fy faen, det var... Jeg elsker å stå på ski. Har jeg sagt det før, kanskje? Mulig. Så nå må vi bare krysse elven en gang til. Bear Grylls, hvem er det? Da er vi tilbake med bilen. Og det var vel det. Det var det vi fikk av vinter i år. Men det er jo virkelig ikke dårlig å avslutte skisesongen 16. juni. Men nå er det nok på tide å slenge en håndkle. Nå blir det ikke mer ski denne sesongen. Selv om snøen som ligger der, sannsynligvis ligger der godt til i morgen også, så er det sånn at på torsdag, altså i overmorgen, så kommer det et voldsomt regnvær. Og det skal vare i cirka en uke. Så den snøen som vi ser her nå, når det regnværet har gjort sitt, så er nok alt det her vekke. Og da er det bare å vente til vintersesongen 2027. Hvis vi er heldige så starter den i oktober, kanskje. Det er lov å krysse fingrene for det.
Men det er fortsatt mye å se frem til. Nå er det sommerferie. Jeg skal ha 4 uker fri. Og vi får se hva vi finner på. Så da tenker jeg det er fornuftig å runde av dagens video her. Tusen takk for at du har sett på. Så ses vi plutselig i en ny video. Og igjen, hvis du setter pris på de her videoene, så hjelper det veldig mye hvis du trykker på subscribe. Da sier jeg ha det på badet, så ses vi snart. Ha det! Essie? Ski og SUP på en og samme dag. Det er ikke så dårlig. Men jeg ble ganske solbrent. Ekstremt solbrent, faktisk. Pinlig at jeg kunne bli så solbrent, jeg vet jo bedre. Husk å bruke solkrem. Ikke tro på konspirasjonsteoriene. Går det bra, Essie? Vet du at jeg var ute og sto på ski i dag?